God morgen alle sammen, og jeg tenkte jeg skulle vlogge i dag fordi det har skjedd noe spennende. Jeg har blitt en del av Born Primitive City, og det inkluderer også at jeg har blitt en del av Finn.no. Jeg var akkurat ute og gikk tur med Mace, og når jeg kom tilbake fra turen, lå det en pakke i min postkasse. Klærne fra Born Primitive, de er av utrolig god kvalitet, og de er sykt deilig på. Born Primitive, det er derfor jeg ønsket å gå inn i et samarbeid med de. De har sykt gode produkter, sykt god kvalitet, litt kostbart, men verdt det. På Finn.no så kan dere få 10% avslag på Born Primitive med koden Caroline10. Her er blant annet en topp. Den er med Finn-logoen på. Sykt fin. Høy foran. Det elsker jeg. Og den er fin bak med en sånn åpning midt på ryggen. Og jeg har fått med en t-skjorte. Den er sjukt kul, med sånn korte armer. Det er egentlig en muscle tank, heter det vel. Veldig deilig stoffet. Det er det beste med Finn sine klær, at de er helt sykt myke i stoffet. En shorts. Så med Finn-logoen. Love it. Enda en topp. Sånn ut. Kort. Veldig kul. En shorts. Tights. Fargen her er helt sykt rå. Og stoffet helt sykt deilig. Tynn, veldig stretchy, myk. Jeg vil anbefale å ta den størrelsen som du normalt har i klær. Gleder meg.